Tidlig påskemorgen 2023 våkna jeg brått av et langt og intenst utpust fra min samboer Cecilie. Ikke som et skrik, men som om lufta i lungene hennes ble presset ut gjennom stemmebåndene. Jeg snudde meg brått og oppdaget at hun hadde rykninger i hele kroppen. Øynene var halvveis åpne, huden var blåhvit, og det så ut som at hun spente alle musklene fra topp til tå. Jeg prøvde febrilsk å få kontakt med henne, men det var ingen reaksjon. Jeg ringte nødnummeret. De sa at beskrivelsene minnet om et epileptisk anfall og sendte sykebil. Da de kom fram, hadde anfallet gått over. Hun prøvde å sove videre, reagerte ikke på at rommet var fullt av fremmede mennesker i uniform, og oppførte seg svært annerledes enn hun vanligvis gjør. De fikk henne motvillig med seg til sykehuset, og inn på akuttmottaket endret øynene hennes seg plutselig fra bestemt til redd. Først nå, en liten time etter anfallet begynte, våkna hun til seg selv igjen, og skjønte at hun var innlagt. Med de alvorlige blikkene til meg og helsepersonell rundt seg, opplevde jeg det som å våkne midt i et mareritt. Men den akutte starten på påskeaften skulle bli mer dramatisk. For etter en MR-undersøkelse kom nevrologen inn på rommet og sa: «Vi tror du har fått en hjerneabsess.» Månedene som fulgte bestod av hjerneoperasjon, intravenøs antibiotikabehandling, antibiotika i tablettform, smertestillende, CT, MR og innimellom litt fred og ro. Et behandlingsløp som gikk sin gang og trolig reddet livet hennes. Men helt fra øyeblikket nevrologen ved akuttmottaket sa ordet hjerneabsess, til oppfølgings-CT 6 måneder etter operasjon, var det svært begrenset informasjon å få på sykehuset, eller å finne på nett. Det finnes riktig nok noen definisjoner på begrepet, samt fagstoff og forskningsartikler om hjerneabsess tilgjengelig på søkemotorer, men svar på spørsmål om hva, hvordan, hvorfor og hvilke forventninger til behandling og rehabilitering er nærmest ikke å spore. Og det er grunnen til at jeg ville lage denne dokumentarfilmen. Ikke for å fortelle historien vår, men for å fortelle om hva hjerneabsess er, hvordan det behandles, og hva pasienter og pårørende kan forvente av hverdagen etterpå. Vi skal få høre fra spesialister, fagpersoner, tidligere pasienter, og vi skal høre mer om hvordan behandlinga og rehabiliteringa forløper seg. Begynnelsen på denne reisa starter hos spesialist i nevrologi og forsker på hjerneabsess, Bjørnar Hasse. Hei sann, velkommen. En hjerneabsess er en ansamling av puss i hjernen. Det er som en byll, og den byllen den kan sitte overalt i hjernen egentlig. Den er som en, ja, du kan tenke deg som en kvise eller sånn, eller det kan være mye større. Den kan faktisk bli ganske mange milliliter stor. Og den er da avgrenset av en kapsel, som kapsler pusset inn. Sånn at pusset ikke flyter rundt i hjernevevet. Bakteriene, eller i sjeldne tilfeller sopp eller parasitter, finner veien til hjernen, for eksempel med blodstrømmen. Der blir de angrepet av kroppens eget immunsystem, og det dannes en kapsel rundt. Innenfor kapselen bekjemper immuncellene mikrobene, og det dannes puss, og absessen vokser. Dette er starten på en hjerneabsess. Det vanlige er at man får en ny type hodepine, som man ikke kjenner fra før. Og for noen da så blir denne hodepinen så intens at man søker legehjelp. En god del av pasientene de får også et epileptisk krampeanfall, som gjør at de havner på sykehus, og at man får tatt et bilde av hjernen. Litt avhengig av hvor denne absessen sitter, så kan noen få en lammelse, for eksempel i en arm eller et bein, eller begge deler. Noen kan plutselig miste en del av synsfeltet. Atter andre kan kjenne på en ny form for nummenhet i en kroppshalvdel, som er foruroligende. Og så ender alle med å få tatt et bilde av hjernen, og da ser man at der er det noe. Det finnes altså ikke en fasit på hva pasientene opplever i forkant. Men for å kunne stille diagnosen må det altså tas et bilde av hodet. Radiolog Kjell Arne Kvistad har lang erfaring med å stille diagnoser som oppstår i hjernen. Det gjør noe sånn at hvis pasienten kommer inn med, la oss si noe sånn som hodepine eller noe uavklarte symptomer, og det er en litt akutt problemstilling, så er det veldig ofte at man starter med en CT-undersøkelse. Og CT-undersøkelser er raskt å gjøre, og det er gjerne første trinn.
En abscess vil jo se ut som, liksom, som en oppfyllning, som en ekspansjon, altså som noe sånn romoppfyllende i hjernen. Og den vanligste forklaringen på det, når den som ligger inne i hjernevevet, vil jo være en svulst. Og hjerneabsesser ser jo også ut på den måten, men er jo mye sjeldnere. Sånn at de fleste vil nok først tenke på svulst, og først i neste omgang tenke på at det kan være noe annet som en absess. At det dreier seg om svulst er noe flere hjerneabsesspasienter får vite helt i begynnelsen, og vi skal høre mer om det senere i filmen. Men nå skal vi få et eksempel på hvilke bildeundersøkelser som skal til for å kunne være så sikker som mulig for å stille diagnosen. Pasienten i dette eksempelet kom inn med store smerter i hodet, og det ble gjort en CT-undersøkelse. Og det som er det unormale her, det som er det patologiske, det er dette området som vi ser her, dette store, mørke området. Og dette her er en opphopning av væske i hjernevevet, det vi kaller for et ødem. Og så ser vi en litt lysere, rund struktur her, og det er naturlig å tenke seg at denne væskeansamlingen kommer på grunn av denne lesjonen der. Og i utgangspunktet så kan dette her være en svulst, enten det vi kaller for en primær hjernesvulst, altså en svulst som har gått ut i første omgang fra hjernen, eller det kan være det vi kaller for en metastase, altså en spredning av en kreftsykdom fra et annet sted i hjernen, for eksempel fra lunge. Så er det en uavklart funn som dette her, så går vi ganske umiddelbart videre med en MR-undersøkelse. Og MR, da har man veldig mange muligheter til å se på hjernevevet på ulike måter. Her ser vi noen bilder som viser væskeansamling veldig godt. Og vi ser på disse bildene her at her har vi en rund oppfylling. Og så ser vi et lyst område rundt som er en væskeansamling i vevet, altså det vi kaller for et hjerneødem. Og det neste som vi gjør er å gi intravenøs kontrast. Der ser vi at vi får kontrastopptak i kanten av denne oppfyllingen. Og ser vi på hjernen i et sideplan, sånn som vi har gjort her, og da ser vi at det ikke bare er én lesjon, men det er 2 lesjoner som ligger kant i kant på denne måten her. Og i begge tilfeller så er det altså kontrastopptak i kanten av lesjonen, men ikke i de midtre delene. Da kan dette fortsatt være en absess, men en svulst hvor det er mye henfall, sånn som det er i enkelte typer svulster, så vil det fortsatt være mulig. Selv etter CT og første MR-undersøkelse er det altså ennå ikke helt sikkert at dette er en absess, så neste steg er nyttig for å stille diagnosen. En diffusjonsvekta MR. Og den er ikke minst veldig god på å skille absesser fra svulster. Og når vi har dette mønstret her, hvor det på dette bildet lyser kraftig opp sånn som her, og på dette bildet er veldig mørkt, da kan vi si med veldig stor grad av sikkerhet at dette er en absess. Da er absessen påvist, og pasienten blir henvist til videre behandling. Men her kommer vi til et lite veiskille. For på dette punktet sendes som oftest pasientene til kirurgi. Det er fordi absessen er stor nok til å utføre inngrepet. Men i noen tilfeller, blant annet for Cecilie, er absessen liten, sånn at man velger å starte med antibiotika, deretter følge absessen med røntgen og se om den krymper. Og i den sammenhengen er et spørsmål mange lurer på. Hvorfor kan ikke antibiotika alene gjøre at absessen forsvinner? Da er jo bakteriene drept. Selv om bakteriene er drept i absessen, så fortsetter de hvite blodcellene, altså kroppens immunforsvar, å strømme til. Og når de kommer inn i absesshulen, innenfor denne kapselen, så dør de. Altså de hvite blodcellene. Og det skal de. Og de dekomponerer, og de trekker på vann. Og det er altså bakgrunnen for at absessen vokser. Det finnes en masse små molekyler inne i absesshulen som trekker på vann, og dermed blåses absessen opp som en ballong, rett og slett. Og fordi det blir stadig mer vann innenfor denne kapselen, så blir kapselen spent, og den utvider seg. Og det er skadelig å ha noe som utvider seg og tar opp plass i hjernen, og som trenger nerveceller unna. Men vanligvis, når diagnosen er stilt, vil pasienten altså først sendes videre til nevrokirurgisk avdeling.
Daniel Dahlberg er kirurg, og han forklarer at det finnes 2 operasjonsmetoder for denne diagnosen. Den mest vanlige er jo at man går inn med en tynn nål, da lager man bare et lite hudsnitt. Og så finner man da et riktig trajektorie i forhold til hjernen og viktige områder, og treffer denne absessen og pussen og drenerer ut pusset, altså det verket som er i absessen. Noen ganger så gjør vi en standard kraniotomi, en åpning av hodeskallen. Det kan være hvis det er en mikrobe som tilsier at det er bedre å gjøre den operasjonen. Noen ganger så kan det være det at man må få ut ikke bare verket, men også kapselen rundt. Så det er en veldig, veldig sjelden gang. Eller at det kommer via bihulene, og at man må gjøre en rekonstruksjon av bihulene. Og så er det en tredje årsak, og det er hvis man på MR-bilder ikke er helt sikker på om det er en absess. Noen ganger så kan absesser og hjernesvulster ligne. Og hvis man tror at det er sannsynlig at dette er en hjernesvulst, det kan være en absess, så er det slik at vi noen ganger gjør en kraniotomi, det er en mer vanlig åpning. Dahlberg forsker også på hjerneabsesser, og han mener at det er svært viktig å sette i gang kirurgisk behandling så raskt som mulig etter at diagnosen er stilt. Når en hjerneabsess er påvist, så bør den behandles så fort som mulig, så vi regner det som en akutt tilstand. Så at man bør henvises til en nevrokirurgisk avdeling, og at man da får drenert absessen. Så dette baseres på både egen forskning og forskning andre steder i verden, hvor det er påvist at innholdet i absessene er veldig skadelig for hjernecellene omkring. Og så har vi også senere fått vist ved avanserte bildediagnostiske metoder, blant annet PET, at det er hypometabolisme, eller altså det er nedsatt aktivitet i området rundt absessen etter at man er behandlet. Så det gjelder å få den tømt så fort som mulig. Etter operasjon blir pasienten satt på antibiotikabehandling. Noen har påbegynt det her før det kirurgiske inngrepet, men hos de fleste er det først nå de blir satt på medisin. Overlege i infeksjonsmedisin, Kristin Vardheim Lianerecci, forklarer at det er 2 faser i denne behandlingen. Det er den første fasen hvor vi ikke helt vet foreløpig hvilke bakterier som gir det. Og da bruker vi ganske brei behandling for å dekke alle de vanligste bakteriene som gir hjerneabsess. Og så kommer en fase hvor vi har fått mer svar, og kanskje har et navn på bakteriene, og kanskje også det vi kaller en resistensbestemmelse, hvor vi har fått en liste over midler som er de mest virksomme. Da kommer den fasen hvor vi gir en litt mer målrettet antibiotikabehandling. Så den første fasen varer ofte noen dager, og den andre fasen med den mer målrettede behandlingen er jo den som da varer noen uker, og som ofte er den som pasienten skrives ut med da. Antibiotika er jo noe de fleste har et forhold til i små mengder, men i behandling av hjerneabsess kreves det veldig store doser, og det er nettopp lokasjonen til infeksjonen som er grunnen til det. Det er litt ekstra når absessen sitter i hjernen og ikke en litt enklere plass. Og det er jo særlig det at den er jo på en plass hvor det er litt vanskelig å få tatt en prøve. Det er ikke enkelt å få tak i innholdet i en hjerneabsess. Og så er det det med å få antibiotika inn i den absessen som vi må tenke litt ekstra på når det gjelder hjerneabsess. Og det er jo det at vi har den blod-hjernebarrieren som da fungerer som egentlig et beskyttende filter for hjernen, sånn at ikke avfallsstoffer og alt innhold i blodet vårt skal havne der. Men det gir oss litt utfordringer med antibiotika. Så selv om vi bruker de samme midlene, så må vi ofte gi det intravenøst i stedet for som tabletter for å få høy nok dose. Og vi må velge de midlene som vi vet passerer det filteret mest mulig. Og vi må ofte dosere det litt annerledes for at nok av det som vi går i blodet havner på rett plass, altså i den hjerneabsessen. Så de neste 4 til 8 ukene, noen ganger mer, får pasientene store mengder antibiotika 4 ganger i døgnet. Dette er den delen av den medisinske behandlingen som er mest tidkrevende. Alle fagpersoner har understrekket hvor ulik pasienthistoriene er, og det er ikke mulig å gi ett konkret løp for alle sammen. Sånn som for Cecilie ble det 2,5 uker antibiotika før MR-bildet som viste at den hadde vokst til over dobbelt størrelse.
Deretter ble det raskt satt i gang operasjon. I hennes tilfelle ble det utført kraniotomi, fordi det ikke lot seg gjøre å drenere pusset. At hun allerede hadde fått antibiotika så lenge før absessen ble sendt til dyrking for sjekk av hvilke mikrober som hadde forårsaket den, var trolig også grunnen til at man aldri fant noe svar på det. Etter operasjonen fortsatte antibiotikabehandlingen i 4 uker til. Andre pasienter har helt andre historier, og det er det vi skal høre mer om nå. For da jeg begynte dette prosjektet, hadde jeg håpet å komme i kontakt med en eller annen pasient som kunne fortelle sin historie. I et intervju med Hjernerådet snakket jeg om prosjektet, og det førte til at en rekke pasienter og pårørende tok kontakt. Vi skal til Asker, Sandnes, Bergen, Grimstad og Oslo for å få ulike pasient- og pårørendehistorier. Og vi begynner med Pia i Asker. Hun var på ferietur i Skottland i 2018, da hun og mannen oppdaget at noe var alvorlig galt. Jeg var på tur i Skottland med min mann, og reiste dit med en kjempehodepine. Og så på kvelden da på dag 1, så skulle vi ut og trekke litt luft, og da fikk jeg en tekstmelding som jeg skulle lese i heisen, og så forstår jeg ikke, eller jeg klarer ikke å lese tekstmeldingen. Og så sier jeg det til min mann, at jeg skjønner ikke hva som står her, og han tenker, ja, det... Er det en spøk, eller hva er det hun skal lure meg med nå? Så jeg tar liksom telefonen og leser opp meldingen som står her. Det er en helt vanlig tekstmelding. Jeg klarer ikke å huske hvem det var fra, men det sier liksom tilbake at altså, klarer du ikke å lese det her, liksom? Hva er det? Og så kom vi ut, og da begynte han å teste meg i forhold til, kan du lese det som står på skiltet her? Og det klarte jeg ikke. Hva står det på skiltet der, og klarer du å lese hva den butikken der heter, og litt sånn for å prøve å finte henne litt ut da. Men opplever i større og større grad en sånn bekymring i kroppen over at her er det noe som er feil. Og så begynte han å teste litt sånn slagsymptomer. Så ber jeg henne bare stikke ut tunga, og da begynner hun å flakse med armene. Og da er det en sånn bryter som bare, shit, dette her er ikke bra. Etter hvert kontakter de ambulanse, og Pia blir lagt inn på sykehus i Skottland. Og så tar jeg en rekke blodprøver, og så tar jeg en CT, og så kommer det da en lege inn og forteller at jeg har fått en hjernetumor. Dette er jo en tøff beskjed å få som pårørende, helt åpenbart. Ikke er du hjemme i Norge, du er på ferie, du er langt fra nært og kjært. Og i tillegg så har du en kone som ikke du opplever at forstår hva det er som blir sagt. Pia er helt apatisk til beskjeden, og virker ikke på noe som helst måte å ta dette inn over seg, at hun har fått en tumor i hjernen. Jeg husker alt, og jeg husker at jeg forstår alt som er blitt sagt, men de rundt meg opplever meg ganske sånn apatisk, og sier til meg at de tror ikke at jeg forstår, så da kommer de og henter den norske sykepleieren som forteller meg på nytt, og jeg driver og putter alt inn i en boks, og jeg vet ikke helt hva jeg driver og prater om, men det jeg får fram er at jeg vil hjem. De reiser til Norge, og Pia legges inn på sitt lokale sykehus. Og en liten fun fact i den anledning. Som tidligere sykepleier selv hadde hun også jobbet der, så det var et velkjent sted å komme. Og det var her diagnosen hennes skulle få en uforventet forandring. Og legene kommer inn og forteller meg at vi har sett på bildene fra Skottland, og vi tror ikke at dette er en hjernetumor, men at dette er en hjerneabsess. For meg på det tidspunktet så var jo en absess, altså vi har jo alle, ja, jeg har jo lest litt med Pia når hun studerte, og ikke minst, vi har jo alle sett på TV-serier, så vi vet jo hva en absess er. Det er jo en byll med bakterier du for eksempel har på armen eller på foten. Tenker at ok, det er bare å drenere, og så litt antibiotika, så er vi good. Så går det jo opp for deg litt etter hvert hva det faktisk betyr da, når denne absessen sitter i hjernen. Pia overflyttes til Rikshospitalet for operasjon. Det som traff meg hardest var kanskje i det øyeblikket jeg sitter alene i bilen på vei fra Rikshospitalet. Og Pia er rullet inn til en operasjon jeg egentlig ikke helt er klar over, annet enn at det er en hjerneoperasjon. Da treffer den tyngden deg da, av alt du har dyttet foran deg i tid fra Skottland. Den treffer deg som en sånn bølge. Og det er nok fremdeles fortsatt den eneste gangen jeg virkelig har brutt sammen. Og bare følt på hvor ekstremt tungt det er. Den første operasjonen var dessverre ikke vellykket.
Men 2 dager senere ble absessen drenert, og Pia ble skrevet ut av Rikshospitalet. Så ble jeg overflyttet til Ahus for videre antibiotikabehandling, og så hjem da med antibiotikabehandling og hjemmesykepleie. Den medisinske behandlingen gikk deretter fint, men Pias historie stopper ikke her. For det er her de skjulte ettervirkningene av diagnosen etter hvert skal begynne. En tilstand som skal bli langt mer tidkrevende enn selve behandlingen. Men det skal vi komme tilbake til etter å hilse på flere pasienter. For året før Pia ble innlagt, fikk Audun i Sandnes sterke smerter i hodet og følte seg ikke bra. Det skulle vise seg å være mer enn bare en hodepine. Det var en fredag. Jeg våkna med hodepine. Jeg pleier aldri å ha hodepine. Og jeg sa det til Marit at jeg er ikke god i dag, jeg har hodepine. Så sa hun da at du får ta deg en Ibux og komme deg på jobb, du sånn som andre folk. Så det gjorde jeg. Men jeg var ikke god, og jeg gikk faktisk tidlig hjem fra jobb den dagen. Audun følte seg ikke helt bra resten av fredagen. De hadde besøk på kvelden av sønn og svigerdatter som påpekte at Audun så bleik ut. På lørdag var han heller ikke bedre, og når søndagen kom, var han blitt betydelig verre. Og da var jeg skikkelig dårlig. Jeg kom ikke opp av senga. Jeg prøvde meg så vidt ut på badet og bare kastet opp og måtte bare legge meg igjen. Marit syntes det var merkelig at Audun ikke kom seg opp av senga. Han er jo typen som alltid holder seg frisk, og det her var svært uvanlig. Som helsepersonell selv tenkte at det her kunne være et slag. Så er han fra en familie hvor de har hatt hjerneblødning både far og bestefar. Så jeg brukte jo alle de testene som jeg kan for å teste, kan du ha hatt et hjerneslag. Men negativt resultat på alt. Så ringte den svigerdatteren som hadde vært her på fredagen og spurte hvordan det gikk. Så sa jeg, nei, han er ikke god, han ligger i sengen, han er kvalm, men har vondt i hodet. Så jeg hadde ringt på legevakten hvis det var deg, sa hun. Ja, jeg tenkte, jeg får nå ringe på legevakten da. Og ringte på legevakten, og så sier hun, tror du klarer for han ut i bilen? Nei, det tror jeg faktisk ikke jeg gjør. Nei, jeg skal sende en ambulanse. Så du sendte en ambulanse. De fikk han ned trappene. Jeg fikk klær på deg før de kom. Du hadde ikke kledd på deg heller. Og fikk han ned trappene og kom ut på trappen og spydde han i naboen sin hekk. Og de spurte jo om jeg ville være med i ambulansen. Nei, jeg sa jeg kjører selv. Jeg tenkte, dette kan jo ikke bli så voldsomme greier. Jeg tok det rett og slett ikke veldig på alvor der og da. Audun ble raskt kjørt til sykehus, og det ble tatt et sete av hodet. Og kom tilbake fra seten, så sa han det at det er en oppfylling i lillehjernen. Jeg tror dette er en metastase. Jeg tror det er en tumor. Men det minner meg mest om en metastase. Og så spurte han, forstår han hva jeg sier? Men han hadde så vondt i hodet at du forstod det kanskje, men du tok det ikke inn. Altså, i grunnen så sa du at de kan bare ta livet av meg, for jeg har så vondt i hodet. Det spiller ingen rolle hva jeg feiler. Bare jeg kan bli smertefri. På samme måte som Pia fikk også Audun beskjed om at dette var en svulst. Legene skulle konferere seg imellom litt senere i uka som kom, og det skulle gjøres flere undersøkelser knyttet til denne diagnosen. Men dagen etter fikk Marit se at Audun var blitt enda dårligere. Det synet som møtte meg inn på den frokostsalen, med et brett med skiver og egg og en kaffekopp. Han visste ikke hvor han skulle sette kaffekoppen fra seg. Han visste ikke hvordan han skulle putte egg i munnen. Altså, det var null koordinering. Og da tenkte jeg, kjære tid, dette er... Jeg har jobbet i akuttmottak, men jeg har aldri sett noe så galopperende. Og utover dagen så ble han jo bare mer og mer ustabil, så ble flyttet på intensiv. Forverringene fortsatt, og Audun var i så dårlig form at legene bestemte seg for å sende han til Haukeland med fly. Marit fikk rutefly og ankom en halvtimes tid etter Audun. Kommentaren til Audun da Marit kom inn på rommet på det nye sykehuset, sier mye om hvordan forfatning han var i. Da så han på meg med noen svære øyne. Hvor har du vært i alle disse ukene? Da hadde det gått ca. 3 timer. Jeg sa, men jeg har reist, jeg også. Reist? Det er jo ikke så langt til Stavanger. Nei, dette gidder jeg ikke å snakke om, for du forstår det ikke likevel. Legene på Haukeland så at han var så dårlig at det ble bestemt at de måtte legge inn et drenn for å lette på trykket. Da klarna Audun til, og Marit fikk komme inn til nevrokirurgen og se på bildene. Vi satt begge og så på de bildene, og jeg har jo sett, fordi at jeg er ultralydjordmor, så har jeg sett ganske mange lillehjerner. Og for meg så skurret det at dette var en metastasetumor. Det gjorde det for han også.
Så vi lanserte nok i fellesskap at dette mye mer sannsynlig kunne være en absess. Tidlig neste morgen ble Audun operert. Det ble utført kranotomi, og det tok hele 8 timer. Og det tok jo en halv dag og en arm og en fot før han kom, før jeg fikk høre hvordan det hadde gått. Og da kom hun opp igjen, så sa hun, det ble ingen cellegift, det ble ingen stråling, det var en absess under kjempehøyt trykk. Og det var trangt om plassen, men det har gått greit. Og det er bedre med 8 ukers antibiotikabehandling enn alternativ, og det måtte vi være enige med om. Absessen hadde tatt betydelig plass i bakhodet til Audun, som også resulterte i store skader i hjernen. Den hadde jo klemt i stykker ene halvdelen av lillehjernen. Ja, og trykket i hjernen presset jo også på fjerde ventrikkelhjernen. Ja. Men slik at på en måte halve lillehjernen hos meg er jo permanent ødelagt. Til tross for det kom Audun etter hvert tilbake i hverdagen. Det var først 8 uker intravenøs antibiotikabehandling, deretter 4 måneder antibiotika i tablettform, og en god del opptrening. Han slet mye med balansen i starten og litt språkutfordringer, men kom seg gradvis tilbake på jobb etter et års tid. Og på spørsmål om han er like frisk i hodet nå som han var før. Jeg vet ikke om at jeg har noen gang vært helt frisk i hodet, men ganske lik sånn som jeg har vært før. Ja, det er du. Neste pasienthistorie handler om Andrea som bor i Bergen. Dagen hun ble innlagt var hun først på jobb, men siden det var en rolig dag så fikk hun dra hjem litt tidligere enn vanlig. Så drar jeg fra jobb og går til bybanestoppet der hvor jeg jobber. Og i det bybanen kommer og jeg skal reise meg fra benken jeg sitter på, så plutselig får jeg en sånn lammelse i høyre siden av kroppen, og jeg kjenner at det liksom stråler ut i armen, og øyet mitt er litt rart, det ser på en måte litt rart, og det dunker litt i hodet og sånt. Og jeg rekker egentlig ikke å tenke så mye gjennom hva kan dette være. Jeg bare ringer 113 med en eneste gang. De her symptomene er veldig skremmende, men kan også ha flere forklaringer. Men i Andreas sitt tilfelle skulle det vise seg å være akutt. Så responsen hun fikk fra nødnummeret var ikke veldig hjelpsomt. Jeg kan huske at jeg var veldig stresset og kanskje snakket veldig fort og var veldig, hva er dette for noe? Og så får jeg beskjed av ambulansen at dette høres ut som et angstanfall, og kan eventuelt gå på legevakten hvis det skulle være noe. Men jeg syntes det var en ubehagelig opplevelse, så jeg valgte da å ringe til mamma. Mor til Andrea jobber selv i ambulanse, men et helt annet sted i landet. Hun kjenner også godt til sin datters sykdomshistorikk fra barndommen. Jeg var på jobb når hun ringte til meg, og jeg skjønte ganske fort at dette her kunne være alvorlig. Jeg hadde jo i mine tanker at kan jo hende dette et slag, for hun har jo hatt tidligere små slag, muligens små blødninger, det vet man ikke, fordi at man ikke har kunnet kjørt en MR-maskin, men det var det som var mine tanker da, at noen ringer og sier at hun føler lammelser i høyre side og føler seg helt rar på høyre side og har problemer med synsfeltet sitt på høyre side, så mistenker jeg fort at her har vi et slag. Det var det som var min tanke. I tillegg til å ha hatt slag i barndommen, har Andrea også en medfødt hjertefeil. Når jeg var 11 år, så fikk jeg en pacemaker. Og det fikk jeg fordi at jeg har en medfødt hjertefeil. Og har hatt flere større hjerteoperasjoner. Denne pacemakeren gjør det vanskeligere å undersøke Andrea, blant annet fordi hun ikke kan ta MR. Men tilbake til da Andrea fikk de symptomene i kroppen. Mora fikk kontaktet AMK, og etter en stund ble Andrea omsider hentet og lagt inn på akutten. Her ble det gjort flere tester, og timene gikk. Så ble det tatt et CT-bilde etter hvert. Tok det ganske lang tid før jeg fikk noe svar på det. Og så til slutt kom det da en lege og sa at jeg har hatt et hjerneslag. Det var selvfølgelig en dramatisk beskjed å få, og hennes symptomer i forkant viste seg å være svært alvorlig. Jeg begynte å gråte og syntes det var skummelt, eller ja, syntes det var trist. Og så fikk jeg bare beskjed om at det er nok best at du blir lagt inn hos oss, så vi får observert deg.
Denne dokumentaren handler jo ikke om hjerneslag, men i Andreas tilfelle var det faktisk starten på at hun fikk en hjerneabsess. Jeg følte at jeg mistet kontroll over høyrearmen spesielt, at jeg måtte holde den igjen og fast, og den levde sitt eget liv, og så begynte jeg å få litt problemer med å gå, veldig sånn smått, sleit litt, akkurat som jeg vrikket foten litt. Ja, foten gikk bare sånn, hver gang du prøvde å gå på den. Ja. Andrea ble i dårligere forfatning de neste dagene, og etter hvert ble det akutt. Spesielt den fredagen hvor jeg endte opp med å bli operert. Jeg husker lite av den dagen, jeg tror jeg sov omtrent hele dagen, var litt våken, fikk med meg at det var flere på besøk, men lydene var litt sånn uklare, jeg synes lyset var skarpt, og ville ha øynene igjen, og hadde veldig vondt i hodet, og jeg holdt meg der hvor jeg hadde vondt. Denne dagen ble det gjort nye CT-bilder, og nå viste det seg at det hadde oppstått en helt annen tilstand i hodet. Jeg kommer akkurat inn døren hjemmefra, før jeg får en telefon fra legen hennes på Haukeland, hvor hun da forteller meg at nå har de tatt nye CT-er igjen, og der viser det seg at hun har en hjerneabsess. Man mistenker sterkt at en hjerneabsess er han. Så da måtte hun opereres, og med hennes hjertehistorikk så er det jo kun Rikshospitalet som får legge henne i narkose, så hun skulle flys over til Rikshospitalet. Når jeg da møtte hun på Rikshospitalet, så da fikk jeg faktisk litt sjokk over å se hvor dårlig hun faktisk var. Hun hadde nedsatt kontakt, og du så liksom øynene, de gikk jo opp mot det her absessområdet, og hun var helt lammet i høyresiden. Hun kunne ikke bevege på tåen sin eller noe, så hun hadde blitt drastisk dårlig det siste døgnet. Og da sa legene det at vi er nødt til å operere, og vi er nødt til å operere i natt. Dette er såpass alvorlig at vi kan ikke vente til i morgen tidlig, sa de. Andrea ble operert, og da hun våkna, la hun straks merke til at hodepinen var forsvunnet. Hun begynte på antibiotika, og dagene gikk. Men så fikk hun en ny beskjed. Onsdag kveld etter operasjonen så kommer da legen inn på rommet, og da hadde vi tatt noen CT-bilder den dagen, og så sier han at en del av absessen, det er noe igjen som vi vil fjerne, så det gjør vi i morgen tidlig. Andrea gjennomgikk derfor en ny operasjon, og denne gangen var det vellykket. Månedene fulgte med antibiotika og fysioterapi for lammelsene i armen. Hun husker det var en god følelse å bli skrevet ut etter månedsvis i sykehussenga. Når du ligger der på sykehuset så lenge, så jeg begynte å savne sånne helt vanlige ting som å bare sitte i min egen stue og sove i min egen seng, og jeg savnet å ta eksamen, bare sånne ting som man egentlig ikke synes er så gøy i vanlig hverdag. Det savnet jeg veldig. Det tar lang tid å komme tilbake i god form etter behandling for hjerneabsess. I Andreas sitt tilfelle var det ca. 7 måneder etter operasjonen at hun kjente at hun var klar for å begynne å gjøre ting igjen. Når vi hadde kommet til mai i 2024, da var jeg veldig sånn, nå kunne jeg godt tenke meg å hatt noe å gjøre. Nå følte jeg nå kan jeg komme litt tilbake. Så da jobbet jeg litt. Jobbet som vikar på skoler. Og så ventet jeg egentlig bare på at høsten skulle komme, og jeg kunne begynne å studere. Så veldig frem til det. Foruten regelmessig oppfølging hos fysioterapeut har det gått bra med Andrea, og hun er tilbake i studier og jobb. I alle de her pasienthistoriene som vi har vært innom til nå, har det dreid seg om en enkelt absess. Men neste pasient opplevde faktisk å få flere. Jeg heter Magnus, og i 2015 så fikk jeg påvist 6 absesser i hodet og 1 i lunga. I slutten av 2014 begynte Magnus å føle seg syk. Det var forkjølelse og feber, og symptomene gikk ikke over. Ved årsskiftet var tilstanden gradvis dårligere. Jeg husker de 2 siste dagene før
før jeg faktisk gikk til legen. Så da begynte jeg har fått se det fra venner jeg har sendt melding til, at det er utrolig mange skrivefeil på tekstmeldingene. Men det er fordi at sånn ubevisst så har jeg begynt å se dårligere på høyre øye. For en av de største absessene var bak på synsnerven, bak i hodet. Så det er tydelig at de her symptomene begynte å komme. Jeg er litt stiv i nakken, ganske høy feber etter hvert. Og når det liksom begynte å flimre litt og bli litt mindre syn, så var det bare sånn, ok, nå burde jeg komme meg til legen. Og kom inn til legen, forklarte på en måte symptomene, og så hun mistenkte jo da hjernehinnebetennelse da, mener jeg. Og da ringte hun ambulansen med en gang, og så ble hentet ambulanse, og det var på en måte da jeg skjønte at ok, det her er noe annet da. Magnus kom inn på Arendal sykehus, hvor de tok CT og MR, og så at det var noe kuler der. Men absessbegrepet ble ikke lansert. Magnus ble stadig dårligere. Husker spesielt at det var sånn ekstrem hodepine. Høy feber og ganske høy CRP også, så de var ganske bekymret. De visste ikke helt hva de skulle gjøre, men de satt meg på sånn bredspektra antibiotika intravenøst for å måtte se om det kunne ha noe effekt. Men det hadde de jo ikke da, så det var en natt i Arendal, før jeg da ble kjørt videre til Kristiansand da. I Kristiansand ble det gjort flere MR og CT, og Magnus fortsatte på bredspektra antibiotika. Men absessene fortsatte å vokse, og det ble bestemt at han skulle flyttes til Rikshospitalet i Oslo. Den bilturen er kanskje den lengste bilturen jeg har hatt noen gang. Da hadde jeg så store smerter i hodet, ekstrem hodepine. Følte ikke at noen ting av smertestillende hjelp egentlig. Og da husker jeg spurte ambulansearbeideren om vi snart var fremme. Og da hadde vi akkurat kommet til Varoddbrua. Og det er vel så vidt 5 minutter fra sykehuset. Så det var en ufattelig... Jeg husker jeg merket hver eneste stein, følte jeg, på E18 til Oslo. Vel fremme på Rikshospitalet fikk Magnus også familien på besøk. Og de fikk en skremmende beskjed fra legen. Så det neste jeg husker derfra, fra den tiden der, at jeg våkner opp dagen etter med kona ved siden av meg i senga, og at det kommer inn en overlege som presenterer seg selv og sier at hva han tror der. Og det han da presterer å si er at de mistenker at det er testikkelkreft med spredning til hjernen. Noe som var første gang vi hørte da. Og sånn sjokk og egentlig sånn traumatisk beskjed å få. Selv etter når han hadde tatt en undersøkelse da, så da for seg selv sagt at ja, men det virker jo greit der. Så ble vi liksom sittende igjen med den beskjeden at ja, det er testikkelkreft med spredning til hjernen. Veldig krevende å få den beskjeden akkurat da. Og helt sikkert mest krevende for familier da, som satt og faktisk var klare i hodet. Kort tid etter ble det bestemt at det skulle utføres biopsi for å finne ut hva de her kulene var for noe. Jeg fikk beskjed om at de måtte inn og så sjekke hva det var da, og så da operere. De nærmeste kulene da var cirka her på hodet, så her har jeg et lite søkk enda, kjenner det. Et lite søkk her, der de da tok og så åpnet opp, og så drenerte da innholdet. Og det husker jeg da jeg våknet opp da etter denne operasjonen, så fikk meg noe beste, det var en sykepleier som visste hvordan man skulle gi nyheter da, så sa han sånn der, Magnus, gode nyheter. Og jeg bare sånn, ok, takk, nå kan det bare være. Så han sa at operasjonen gikk fint, og at det var ikke noe kreft, det var absesser. Så det var jo en enorm lettelse da. Samtidig så sitter man jo med den der støkken etter den
mistanken. Mistanken om noe helt annet. Og de neste dagene da jo egentlig bare en sky, holdt på å si, ganske neddopa, mye smerter. Antibiotikabehandlingen var tilpasset bakteriene som var påvist etter biopsien, for å se om de resterende absessene responderte på det. Etter hvert som uken gikk, så viste det seg at absessene begynte å krympe litt og litt. Så det var jo bra. Altså, behandlingen den gangen da funket jo. Magnus fikk intravenøs antibiotika i 4 måneder, og deretter tabletter en stund etter. Men selv om sykdommen var medisinsk behandlet, satt Magnus igjen med store utfordringer når han var formelt skrevet ut av sykehus, som for pasienter som opplever det, ofte beskrives som den mest krevende delen av å ha vært rammet av en hjerneabsess. Så var det fysiske aspektet da. Så gikk jeg fra å være i nok så god form i desember, eller tidlig desember, året før. Trene kampsport 3 ganger i uka, og ja, til å legge på meg 25 kilo. Heldigvis så la jeg på meg, så at det ikke, men det også å gå 400 meter, 500 meter, det var nok i begynnelsen. Jeg måtte liksom begynne der da. Så den der følelsen av å begynne på scratch, det var sånn mildt sagt. Så da følte jeg meg ganske sånn der, nå er jeg på bunnen. Nesten litt mer enn det jeg følte på Rikshospitalet når jeg satt i rullestol. Jeg bare sånn, ok, hvordan skal jeg komme meg opp igjen fra det her? Så det var ikke så mye som jeg fikk til, og det samtidig som at den fysiske biten bare går helt ned, så går jo den psykiske enda lenger ned da. Så begynte litt på bunnen igjen der da. Etter en langvarig behandling har pasienter og pårørende vært gjennom en krevende påkjenning. Men med mindre man får lammelser eller andre synlige endringer, er det ingen automatisk oppfølging når man har hatt hjerneabsess, til tross for at mange rapporterer om utmattelser en god stund etter at absessen er behandlet. Mange pasienter lurer på hvor lang tid det er normalt å bruke på å være tilbake i vanlig hverdag igjen. Nevropsykolog Ane Rogne jobber med pasienter som har fått hjerneskade, og forsker også på hjerneabsesser og hvordan det går med pasientene etter behandling. En hjerneabsess kan gi utfordringer med å fungere som før, enten det gjelder jobb, familieliv eller sosialt liv, og konsekvensene vil ofte variere fra person til person. Så noen opplever få endringer, mens andre opplever ganske store utfordringer. Og mange som har hatt en hjerneabsess, de får symptomer som er like de man får etter andre typer hjerneskader, som for eksempel etter et hjerneslag eller et hodetraume. Og det kan dreie seg om noen fysiske utfordringer, for eksempel at man får en lammelse eller epilepsi eller synsproblemer. Det kan være noen tankemessige endringer, eller i det vi kaller for kognitive funksjoner, sånn som hukommelsesvansker, konsentrasjonsvansker eller språkutfordringer. Og så er det mange som også opplever emosjonelle endringer, der man kan bli lettere rørt eller irritert, og noen opplever at de blir mer følelsesmessig avflatet og reagerer mindre på både oppturer og nedturer. Og de følelsesendringene kan være et resultat av skaden i hjernen som gjør at det er vanskeligere å regulere følelser. Men det kan også være en psykisk reaksjon på det å gå igjennom alvorlig sykdom eller på tap av funksjoner. Og mange av pasientene de opplever også utmattelse, der de trenger mer hvile enn før. Og den utmattelsen den kan komme av fysisk aktivitet, eller av situasjoner som krever konsentrasjon, sosialisering, eller steder hvor det er mye lyd, lys og inntrykk. Når sånne utfordringer skjer med en pasient, vil også de menneskene som befinner seg rundt, måtte akseptere det. Derfor bør helsevesenet være bevisst på det når pasienter skrives ut. Og vi ser også at det er viktig at pasienten selv og pårørende får god informasjon, så de forstår hva som foregår og hvilke hensyn de må ta. Og det kan lett oppstå misforståelser både hjemme og på jobb når man ikke forstår hva personen strever med. Andre kan for eksempel bli frustrerte og tro at personen er lat eller uinteressert, når det kanskje egentlig handler om nedsatt initiativ,
hukommelse eller konsentrasjon. Da. Og vi ser at mange pasienter og pårørende også trenger veiledning knyttet til en del av de utfordringene som kan komme etter at man skrives ut fra sykehuset. Og det kan være enten det å løse det praktiske i familien hjemme, det kan være vurderinger rundt når og hvordan man bør komme tilbake til jobb, eller hvordan man bør forholde seg til partner, barn, venner, når man fungerer på en litt annen måte enn før. Et spørsmål som ofte kommer opp i denne sammenhengen hvordan bør pasienter forberede seg på å komme tilbake til hverdagen etter å ha gjennomgått denne behandlingen? Det er ofte lurt å kjenne at man mestrer hverdagen sin hjemme og har nok energi til den før man går tilbake til jobb. Og en anbefaling vi ofte gir å prøve seg gradvis og forsiktig frem, både med tanke på arbeidsmengde, men også på kompleksitet i arbeidsoppgavene. Og vi ser at mange pasienter har behov for veiledning rundt tilbakeføringsprosessen til jobb, og en god dialog med arbeidsgiver rundt hvordan man skal tilrettelegge. Alle de individuelle forskjellene gjør at det heller ikke her et fasitsvar, men Bjørnar Hassel har likevel en klar tidsanbefaling til pasientene. Som en slags tommelfingerregel kan folk begynne å tenke på å komme litt tilbake i arbeid 1 år etter operasjonen. Noen trenger lengre tid, men kommer likevel tilbake i arbeid. Noen trenger slett ikke så lang tid, og trosser alle råd og går i gang. Og det går bra. Og når jeg sier at tommelfingerregelen 1 år før man begynner å tenke på å komme litt tilbake i arbeid, så det har vært nyttig for mange i alle fall av dem vi har fulgt. Og at de da kan begynne i en 10% stilling for eksempel etter 1 år, og så kan den prosenten økes gradvis. Men det er et godt poeng i ikke å ha overdrevne forventninger. Både gjelder det pasienten selv, familien og arbeidsgiver. Som nevnt tidligere opplevde pasient Pia å få fatigue etter behandlingen. Hun lever fortsatt med det, men ikke like kraftig som i tida etter sykehusoppholdet. Pia var faktisk en av pasientene i studien til neuropsykolog Rogne, og hun er tydelig på at oppfølgingen var avgjørende. I anledning denne dokumentaren fikk vi organisert et møte mellom dem to. Og vi understreker at dette ikke en del av behandlingen, men en uformell prat i retrospekt. Hvordan går det med deg i dag? Det går greit. Jeg kjenner jo, jeg satt liksom og tenkte litt på at med dette her da, så det utrolig lite oppturer og veldig mye nedturer. Fordi at forandringene ikke store nok. Til at det blir en opptur. Altså, jeg møter mye mer sånn nei, dette kan du ikke fordi at du har en begrensning, eller dette må du si nei til fordi at så jeg satt og tenkte litt på, men i utgangspunktet så jeg jo det kunne jo gått så mye verre, så jeg jo heldig. Hverdagen til Pia ble snudd opp ned etter operasjonen, og i hennes tilfelle skulle undersøkelsene for å finne ut hvor absessen kom fra, også avdekke en medfødt hjertefeil, som igjen ble en stor operasjon. Hun gikk fra å ha energi til alt mulig, til å måtte begrense seg til å gjøre et par få utvalgte gjøremål i hverdagen. Og fatigue var ikke noe hun hadde kjent på før, og heller ikke noe som så lett å forstå. En utrolig vanskelig ting å forklare. For meg så får jeg ingen forvarsel. Sånn som det var da, kanskje de 2 første årene kontra hva det nå, var at det var helt uavhengig av hva jeg gjorde, og så smalt det, og da ble jeg veldig sånn jeg ble veldig smal i øynene, og jeg rynker veldig i panna, og jeg får veldig hodepine, og hele kroppen gjør vondt. Jeg orker ikke å ta inn informasjon jeg må forholde meg til. Jeg kan gjerne ligge og se på noe, jeg kan gjerne høre på musikk, men jeg klarer ikke at noen skal gi meg en beskjed jeg må forholde meg til. Altså, og det hjelper ikke å sove, for jeg ikke trøtt, jeg bare sånn ekstremt utmattet, mangel på et bedre ord. Å ha det sånn svært krevende for pasientene selv, men ikke minst også for pårørende. Det å gå fra en Pia som orker alt, med på alt, til en god dag hvor det å ta ut oppvaskmaskin, det toppnivået. Det en ekstrem omstilling. Veldig rart å oppleve hvor raskt
Man kan gå fra å være superfrisk og helt fantastisk til å plutselig ikke klare noe. At Pia tilfeldigvis ble en del av forskningsgruppa skulle være redninga og gi henne de verktøyene hun trengte til å finne nye løsninger i hverdagen. Det handlet blant annet om å begrense seg, akseptere og være åpen til andre om situasjonen. For en av de mest slitsomme øvelsene for dem med fatigue kan faktisk være en av de mest normale og hverdagslige aktivitetene vi har. Det folk sier aller mest slitsomt, det å være sammen med flere andre mennesker. Det å for eksempel få familie på besøk, det å være i en arbeidssituasjon med flere kolleger, det å være ute med venner, det aller mest slitsomme. Og det er interessant, fordi en sånn situasjon krever at du retter oppmerksomheten mot stadig nye ting, at du vurderer og filtrerer en masse informasjon i rommet rundt deg. Det sitter noen og snakker der, det sitter noen og snakker der, men jeg skal holde konsentrasjonen rettet mot deg, så jeg må utelukke disse andre tingene, for eksempel. Jeg må sitte og tolke ansiktsuttrykk. Det ikke bare hva folk sier. Jeg må tolke kroppsspråket deres. Jeg må huske på det de sa for et lite øyeblikk siden. Altså, det en enorm oppgave for hjernen å håndtere denne voldsomme impulsstrømmen som varierer fra øyeblikk til øyeblikk, og hvor det jeg skal rette oppmerksomheten mot, også kan variere fra øyeblikk til øyeblikk. Å være bevisst på at sykdommen kan være årsaken til at man opplever at man ikke strekker til som før, svært nyttig for pasientene i tida etter. Å si det til familie, venner, skole, arbeidsgiver og andre man forholder seg til i hverdagen, gjør at man kan takle denne omveltningen mye bedre. Det jo ikke sånn at alle får fatigue. Andre pasienter, inkludert Cecilie, har ikke hatt den langvarige plagen. Men med lite informasjon om at dette kan være en følgetilstand etter hjerneabsess, det desto viktigere for dem som opplever det å vite at det har en sammenheng som kan jobbes med, så lenge det identifiseres. Så selv om det ikke noe automatisk oppfølging for hjerneabsesspasienter når det kommer til skjulte kognitive utfordringer etter behandling, fagpersonenes råd å ta den tida man trenger for å komme tilbake til rutiner. Det bedre å bruke litt for lang tid i denne fasen enn å gå på den berømte smellen. Det kjempeviktig. Det forskjell på det å ha en brukket arm, ikke sant? Hvor du på en måte, du ser det, og det mer på en måte naturlig hvordan du skal ta hensyn, og du får kanskje ganske konkrete råd, ikke sant? Hvordan du skal forholde deg, når skal gipsen av, og hvordan skal du bruke armen, ikke sant? Men det jo helt annerledes når det i hjernen. Så det mye mer komplekst, rett og slett. Ja. Fram til nå har vi fått høre historier fra den moderne behandlingen av hjerneabsess. Men nå skal vi ta turen tilbake til en tid hvor denne type behandling og operasjon ikke var så kjent og vanlig. Jeg heter Per, og jeg 80 år. Jeg hadde bursdagen min i desember i fjor. Og jeg har hatt hjerneabsess i 1952, så det var ganske tidlig. Jeg tror det var en av de første hjerneoperasjonene som vi foretok på Rikshospitalet. Ja. Per var i 8-årsalderen da han hadde kraftige magesmerter. Det skal nevnes at han hadde vært ut for en dramatisk akeulykke noen år tidligere, hvor han sprakk tarmen på flere steder. Om det her hadde noe med magesmertene eller den kommende absessen å gjøre, blir bare spekulasjoner. Men på det tidspunktet da han var rundt 8 år, ble han undersøkt på Tynset sykehus for de smertene i magen. Så de forsto ikke riktig dette her, Så jeg var inn og ut på sykehuset. De drev det tilbake med medikamenter. Så jeg så ut som jeg var blitt frisk igjen, men jeg fikk det stadig tilbake, så jeg måtte tilbake på sykehuset 2-3 ganger. Medikamentene gjorde at Per etter hvert følte seg såpass bra, og familien dro på tur til mors hjemsted på Biri. Så ble jeg syk igjen. Og da var jeg jo kommet til Biri, og der hadde vi jo Gjøvik sykehus like i nærheten. Og da forsto de etter hvert litt bedre, fordi at jeg hadde sagt til faren min, da han var og besøkte meg, «Du far, jeg ser 2 bilder på veggen der, ja. Skal vel bare være ett, liksom. Og da faren min fortalte det til overlegen ved sykehuset, så forsto han med en gang at det var
her. Det var trykk på synsnerven. Og da forstod jeg at jeg måtte på Rikshospitalet. På dette tidspunktet hadde Per svært dårlig syn på begge øynene. På Rikshospitalet utførte de et inngrep i hodet til Per som lettet på trykket. Så da de fjernet det trykket, så fikk jeg igjen synet på ett øye. Men venstre øye ser jeg fremdeles ikke noe på. Formen til Per ble bedre, men noen måneder senere ble han veldig syk igjen, og de forsto at det fortsatt gjaldt noe inni hodet. Det ble da bestemt at de skulle gjøre en større kraniotomi for å se om det var noe i hodet som hadde forårsaket plagene hans. Det var sykebil direkte til Rikshospitalet, og da tok de av skalpen her, så jeg har fremdeles her etter den store operasjonen. Det er liksom brukte sag og skar gjennom her og brettet sider, liksom. Inngrepet som ble gjort i hodet til Per var på en tid hvor de ikke gjorde CT eller MR, så legene måtte gjøre noen antagelser på hvor den lå basert på symptomene hans. Foreldrene og Per fikk vite at de hadde funnet og tatt ut en hjerneabsess. Til tross for sykdommen og det store inngrepet beskriver Per at han har hatt et fint liv hvor han har vært yrkesaktiv. Men det har også satt sine spor. I 1956 så fikk jeg epilepsi, og det har jeg fremdeles litt grann, sånne småanfall. Det har jeg fremdeles, men jeg tror det er alderen at man er blitt en del eldre nå, som gjør at jeg ikke har de store anfallene lenger. I tillegg ble han også lam i en arm og en fot. Ja, disse lammelsene de sliter jeg med fremdeles. Benet det har jeg måttet bruke mer for å helt tatt også komme meg fra A til B, mens armen den har gått for litt lut og kaldt vann. Jeg vet ikke om det hadde gått an å trene den opp. Venstre hånd den er sånn at den krøller seg liksom. Så for å motvirke det der, så tar jeg også gjør litt sånn for å få. Jeg vet ikke om det hjelper. Det eneste er at man kanskje blir litt mer myk i hånden. Og det er den etterdønningen som jeg har hatt etter operasjonen. Per har regelmessig gått til fysioterapeut for lammelsene og gått på medisiner for epilepsien. Men hadde ikke legene bestemt seg for å operere den gangen, er det ikke godt å si hva som hadde skjedd med den. Så de etterdønningene var trolig bedre enn alternativet. For hjerneabsess er tross alt en akutt og alvorlig diagnose som uten behandling kan føre til død. Hjernen den ligger jo innenfor skallen, og skallen gir seg ikke. Sånn at hvis en hjerneabsess vokser og vokser, så blir det rett og slett for trangt der inne. Og da og det er mange harde kanter, og vi har hjernehinne i skallen som ikke gir etter. Sånn at hvis hjerneabsessen får lov til å vokse, så vil den dytte hjernevev innunder disse her skarpe hjernehinnekantene. Og noen ganger så kan den til og med dytte hjernen ned gjennom det store hullet i bunnen av skallen, hvor ryggmargen går ut. Og det dør man altså, for da ødelegger man hjernevev rett og slett, og hjernevev som er viktig for det å puste og hjerteaktivitet og så videre sånn, blir da skadet, ødelagt. Pluss at man får endret bevissthet, altså. Man mister bevisstheten hvis disse områdene blir skadet. Et annet spørsmål mange lurer på er om en hjerneabsess kan sprekke, og hva det i så fall fører til. Det er en reell mulighet, men da sprekker den innover. Og den har en tendens til å vokse liksom innover, og vi har jo alle har i hjernene sine noen naturlige hulrom, ventrikler kaller vi de, og hvis pusset da tømmer seg i de ventriklene, ja, da har man ikke lenger en isolert infeksjon, da har man en infeksjon som treffer liksom hele hjernen på en gang, og det er en veldig alvorlig tilstand. De her faktorene er nok årsaken til at mange pasienter og pårørende blir ekstra redde og bekymret når de rammes av det her. Hassel understreker at behandlingen for hjerneabsess er svært god, men at det er avgjørende at diagnosen stilles tidlig nok. Og når den først er oppdaget, må den behandles så raskt som mulig.
Det europeiske forbundet for klinisk mikrobiologi og infeksjonssykdommer anbefaler at absesser i hjernen fjernes innen 24 timer. Gjennom dette prosjektet har jeg vært i kontakt med flere personer som ikke har ønsket å stille opp foran kamera, men noen av dem har fortalt om svært store plager etter behandlinga, og noen har også opplevd dødsfall som følge av at diagnosen ikke ble stilt i tide. Å gå rundt med symptomer og kraftig nedsatt allmenntilstand uten at diagnosen blir stilt, fører til at pasienter og pårørende kjenner på en maktesløshet som mange beskriver som traumatisk. Og siste pasient og pårørende ut har faktisk ganske nylig opplevd noe av det. For på tampen av produksjonen av denne dokumentaren var jeg så heldig å komme i kontakt med Shimante, som er mor til 14 år gamle Jusas. Han gjennomgår behandling samtidig som denne dokumentaren blir klippet sammen, og er i dette intervjuet på sin 5. uke med antibiotika etter operasjon. Han hadde et ganske vanlig symptom til å begynne med. Just started to get some pain in the head. But for 1 week, they thought it was a migraine. Afterwards, we got sent to the hospital. Hospital thought it was a viral infection, so it was not diagnosed actually. Så først fikk de beskjed om at det trolig var migrene. Smertene ga seg ikke den påfølgende uka, og på sykehuset mente de at det dreide seg om en virusinfeksjon. Etter å ha blitt sendt hjem, hadde han fortsatt utholdelige smerter, og de dro tilbake samme natt. So when we came back, we took a CT scan. They saw there was something, and then they took an MR. And then I got operated quite fast. The same evening. Yeah, and then afterwards it was basically being in the bed, waiting, and getting the antibiotics. Absessen hans var veldig stor og ble drenert så raskt som mulig etter at den ble påvist. Men det skulle vise seg at absessen ikke lot seg fjerne så lett fordi den består av 2 kammer. It's still more than 5 centimeters long and 2 to 3 centimeters wide. It's a very irregular shape, so it's difficult to know how what's the volume of it, but there is looks like 2 chambers that communicate between themselves. So the operation succeeded by perhaps more sucking out the pus from the first one, but less from the second one. So there is still the last MRI still showed pus in it. Regelmessig CT-scan har vist at absessen har krympet litt og litt. Jusas er i veldig klinisk kjekk forfatning, men har mistet noe av synsfeltet på venstre øye. Legene kan ikke gi svar på om det kommer tilbake. Mor sier at det har vært en svært tøff situasjon for dem som foreldre. So you see your child in terrible pain, and when he says to you that I will not survive this, you have a feeling that something is really bad. And when the hospital sends you home, that's hard. Because you have intuition that you know your child. So this is difficult, and that was perhaps the hardest because you cannot help in any way. It's up to the doctors to provide this help. So when the cause was found, that was a huge kind of relief. I tida etter dette intervjuet ble Jusas sendt hjem for videre antibiotikabehandling. Status for hans situasjon nå som denne dokumentaren er lansert, er at han er tilbake på skole og går regelmessig til fysioterapeut. Absessen er bort, men han mangler fortsatt noe av synsfeltet. Han jobber med å tilpasse det, og er veldig glad for å kunne være tilbake til hverdagen igjen. Et spørsmål som enda ikke er besvart i dokumentaren, men som er veldig essensiell, er hvordan finner egentlig bakteriene veien til hjernen? En måte er at den sprer seg fra en annen lokal infeksjon. For eksempel folk kan ha en bihulebetennelse i pannebihulene her, eller en mellomørebetennelse. Da ser vi at de samme bakteriene kan gå inn i hjernen og lage en absess, enten i pannelappen her, eller i tinninglappen her, innenfor mellomøret. Så har vi de tilfellene hvor folk har en
infeksjon på hjerteklaffene sine, da kan det spre seg bakterier fra hjerteklaffene med blodstrømmen opp til hjernen og sette seg fast der og danne en lokal infeksjon. Altså. Så har vi de tilfellene hvor det har gått hull på skallen, enten fordi man har fått et traume, altså sånn at det er for eksempel kommet en metallsplint inn gjennom skallen og satt seg fast i hjernen og tatt med seg bakterier inn. Det kan gi en absess. Eller at kirurger har vært og åpnet opp for å for eksempel ta ut en svulst, og så har det kommet bakterier med inn i hjernen etter det. Ja, det kan også gi en absess. Men når vi ser på bakteriene som vi vanligvis finner i en hjerneabsess, så er det ikke hudbakterier som er blitt med inn, eller bakterier fra en infeksjon på hjerteklaffene. Nei, det er altså bakterier som stammer fra munnhulen. Og hvordan de kommer fra munnhulen, hvor de skal være, og hvor de er normalt. Hvordan de kommer fra munnhulen og inn i hjernevevet, det er foreløpig en gåte. Hos noen så kan vi finne en årsak som er knyttet til enten en feil anatomi i hjertet, eller en feil anatomi knyttet til blodårene i lungen. Men hos de fleste så må vi rett og slett bare spekulere altså på hvordan i all verden kommer munnhulebakterier inn i hjernen. En sånn hypotetisk mulighet er at de bakteriene følger lymfekarene i tannkjøtt og kinn, og at de på en uheldig dag også følger lymfekarene som går inn i hjernen. At det er en sånn slags bakvei som de finner, men der vet vi ikke. Altså. Og de utgjør, i hvert fall her i landet, flertallet. Pasientene i denne filmen har alle fått vite ulike årsaker til hvordan absessene oppstod. Hos Pia var det bakterier fra munnen, trolig kombinert med hjertefeilen. Hos Andrea tror legene bakteriene fant veien til hjernen samtidig som hun fikk slag. Magnus fikk trolig først absess i lunga, som førte bakteriene videre til hjernen via blodet. Og i Audun sitt tilfelle var det munnhulebakterier, og legene koblet det sammen med tannrensen han hadde vært hos tidligere den samme uka. Audun måtte derfor trekke en av tennene som de mistenkte var relatert til absessen, og han får nå antibiotika når han går til tannlegen. Audun og Marit ønsker derfor å påpeke at diagnosen kan stilles raskere dersom kontrollspørsmål knyttet til tennene kommer på et tidlig tidspunkt. Ja, det er jo det som er mitt hovedbudskap, egentlig. At en del helsepersonell vet jo at dette kan komme fra tenner, det kan komme fra øynene, fra bihuler, det kan komme fra øret, fra hjerteklaff. Men akkurat det med tenner er jo noe som vi alle er utsatt for litt jamt og trøtt på en måte, med tannbehandling. Så jeg tenker jo at det er noe å være klar over. I mitt tilfelle så eskalerte det jo voldsomt fort. Men det er klart, det er sikkert hvis du har 100 sykehistorier, så er det sikkert 100 forskjellige. Og det gjør det jo ikke noe enklere, naturligvis. Men det å på en måte å få stilt rett diagnose, det er jo det som er det aller viktigste, tror jeg. Alle lidelser og diagnoser fører til et hav av spørsmål for dem som rammes, og hjerneabsess er ikke et unntak. Det er umulig å besvare alt i en sånn dokumentar, men allikevel er det noen spørsmål som er mer gjennomgående enn andre. Gjennom samtaler med pasienter i en årrekke har Bjørnar Hassel lagt merke til at følgende spørsmål til stadighet dukker opp. En ting som gnager på mange med hjerneabsess, det er hvorfor fikk jeg det? Kommer jeg til å få det igjen? Og fordi man ikke får noe informasjon på disse punktene, så er det en vedvarende belastning. Og derfor vil det være så fint om folk fikk ordentlig informasjon, slik at de bringer alle disse spørsmålene opp på et rasjonelt plan, i stedet for å være plaget av frykten eller uvissheten. Vi har masse statistikk på hvor ofte man får en hjerneabsess. 1 per 100 000 per år får hjerneabsess. Og det vil si ca. 50 nye tilfeller i Norge per år, som er
en veldig sjelden tilstand sammenlignet med veldig, veldig mange andre lidelser. Og vi ser så godt som aldri at samme person får hjerneabsess 2 ganger. Og da snakker jeg ikke om de tilfellene hvor folk må opereres for den samme absessen, fordi det blir liggende i en puss. Det skjer en sjelden gang iblant, at folk må opereres 2 ganger. Men da er det for den samme absessen, de har ikke fått en ny absess. Så det er viktig å huske. Er du behandlet for en hjerneabsess, så er sannsynligheten igjen bare 1 per 100 000 per år for at du skal få den tilbake. Og så det er den ene bekymringen. Den andre er skaff deg så mye informasjon om hjerneabsess du kan. Forstå hjerneabsessen som et fysisk fenomen som har muligens påvirket eller skadet hjernen, og det er denne skaden som er årsaken til de problemene en senere får. Det er for eksempel ikke en svekkelse av din karakter som person som gjør at du er så sliten, for eksempel. Helt siden påskeaften 2023 og til nå har begrepet hjerneabsess vært en naturlig del av livet til meg og Cecilie. Å lage denne dokumentaren har nok gjort at jeg har hatt det ekstra mye i hverdagen i det siste. Men alle pasienter og pårørende som jeg har snakket med forteller om sykdomsforløpet som en stor livshendelse som har satt dype spor. For selv om absessen er behandlet og pasienten er skrevet ut, er det fortsatt svært mange som sitter igjen med mange spørsmål om hva nå, kommer jeg til å få det igjen, hvorfor fikk akkurat jeg hjerneabsess, og så videre og så videre. Derfor kan det ha vært en stor hjelp for pasienter og pårørende når man plutselig befinner seg i denne behandlingen og hører andre sine historier. Personlig kunne jeg fortsatt denne reisen og gjerne inkludert flere pasienthistorier, som for eksempel Jon Martin som begynte å miste retningssans og senere mistet bevisstheten på skitur. Han fikk først diagnosen hjernesvulst, men ble senere operert for en stor hjerneabsess i bakhodet. Eller Arne som ble funnet på gulvet, hasteinnlagt og oppførte seg helt apatisk da han først hadde fått beskjed om at det var en svulst. Han ble senere operert for en stor absess foran i venstre panne. Som flere andre har opplevd, har også han hatt epileptiske anfall etter nedtrapping av medisin, og må derfor gå på medisin livet ut. Eller 5 år gamle Grace. På selveste Halloween 2021 fikk hun alvorlig vondt i øyet, men det gikk ingen akuttalarm på legevakta. Ukene gikk, og hun var konstant småsyk. 20 dager etter første tegn ble hun omsider innlagt, men til tross for både gjentatte epilepsianfall og gradvis forverring i tilstand, skulle det gå nye 10 dager før en erfaren barnelege endelig fikk hastesendt henne til MR. Da ble en kjempestor absess påvist. Den hadde flyttet på hjernen, og Grace ble akutt sendt til Rikshospitalet for operasjon. Det ble tatt ut et sted mellom 30 og 40 milliliter puss, og 10 dager etterpå måtte utføres et nytt inngrep. Medisineringen ble også en tøff opplevelse for Grace, og i tillegg måtte hjerteopereres på tampen av innleggelsen. På grunn av alderen hennes gjør historien til Grace ekstra sterkt inntrykk. Det ble en traumatisk tid både for hun og foreldrene, men de satte stor pris på lekestua, musikkterapeuter og sykehusklovner under innleggelsen. Grace blir mye lettere sliten nå enn før, og får veldig vondt i hodet når det er mye støy. Men til tross for alt hun har vært gjennom, er hun i dag frisk. Og foreldrene beskriver henne som en sterk jente som stort sett får til å gjøre det hun vil. Selv om det bare er 50 personer som får hjerneabsess i året, finnes det også svært mange pårørende som har masse spørsmål i en sånn situasjon. Og litt enkel informasjon kan for noen faktisk være forskjellen på om man får en god rehabilitering eller ikke. Vi skal avslutte denne reisen hvor det begynte, med min samboer Cecilie. Men ikke som pasient, men som tidligere pasient. Hvordan var det å være innlagt på sykehus da? I starten så tenkte jeg ikke mye over det, men så egentlig så synes jeg det var helt greit. Jeg var veldig sliten. Men etter hvert, når jeg ble litt sånn bedre form og sånn, så synes jeg jo det var litt sånn slitsomt da. Fikk jo høre at jeg var veldig klinisk kjekk og god form på en måte. Selv om jeg var jo bare noen prosent av det jeg vanligvis var. Hvordan synes du det var med informasjon og sånn da, generelt om den tilstanden du hadde og hvordan du skulle rehabiliteres og så videre?
Nei, det var ikke noe info om noe, egentlig. Jeg skjønte jo liksom ikke helt hva som hadde skjedd, eller hvorfor jeg fikk den sykdommen, eller om det kanskje var noe jeg hadde gjort feil, eller om det var noe annet galt noen plass, eller all infoen måtte jeg jo på en måte spørre etter, og det er jo ikke så lett å vite hva vi skal spørre om. Jeg lå jo til observasjon, og da delte jeg rom med 2 andre. Og så om morgenen der så kom det inn en sykepleier med et ark til hun ene. Og fortalte litt om operasjonen og ting hun måtte tenke på i forhold til etter operasjonen da. Og videre på en måte rehabilitering. Så jeg hørte at hun sa det, og da spurte jeg senere legen min om jeg kunne få et sånt ark. Men de hadde ikke noe ark på hjerneabsess. Hvordan har du hatt det i tida etter behandling? Altså, hvordan har du det i dag? I dag så er det helt fint. Ingen sånn varige men som jeg har lagt merke til i hvert fall. Og jeg skal straks få tilbake førerkortet. Ja, for det er 2 år. Ja. Ikke ha noe anfall etterpå. Så ganske bra behandlet, tror jeg. Har noen skruer opp i hodet, det eneste. Kan fort være siste ord i dokumentaren. Dermed har dokumentaren kommet til sin endestasjon. Jeg håper den har vært med på å gi mer informasjon og trygghet rundt diagnosen, spesielt til dere som står midt i det nå. Og til slutt, tusen hjertelig takk til alle som har bidratt.